Ser du, Frutti, nå tror jeg planten vår har kommet over krisen. Ja, ja det er utrolig hva vi klarer å komme gjennom. Bare vi får kjærlighet nok, ikke sant? Ja, og nå skal vi møte en dame som virkelig gjør noe med sitt savn etter nærhet, etter varme, etter ekteskap. Unnskyld meg, er dette riktig luke? Det har seg nemlig slik at jeg leste en giftermålsannonse i deres avis for en 4-5 uker siden som lød «Ensom enkemann søker for andre gang i sitt liv lykken i ekteskapet». Men under tiden så har avisen stukket seg vekk, og det er derfor jeg er kommet hit for å be dem om de kanskje kunne hjelpe meg med å finne den annonsen. Ja, det blir jo veldig vanskelig dersom de ikke har den nøyaktige datoen. Den er 5 centimeter lang og 3 centimeter bred, og lyder «Ensom enkemann søker for andre gang i sitt liv lykken i ekteskapet». 4-5 uker siden, sier de? Ja. Ja. De kan ikke mene at jeg skal lete gjennom alle de annonsene vi har hatt de siste 5 ukene. Oh, tusen takk, vil de det. Det var snilt av dem. Kanskje de finner den allerede i den første avisen de leser igjennom? Det tror jeg er meget usannsynlig. Ensom enkemann søker for andre gang i sitt liv lykken i ekteskapet. Det er alldeles umulig å finne en så liten annonse i så mange aviser. Ja, men den står jo der. Ja, det gjør den sikkert, men det står liksom litt mer enn avis. Hva som står i avisen for øvrig interesserer ikke meg. Jeg er kun interessert i den annonsen som 5 centimeter lang og 3 centimeter bred, og som lyder «Ensom enkemann søker for andre gang i sitt liv lykken i ekteskapet». Ja, det er greit nok det, men se her, nå har jeg allerede sett gjennom 10 aviser, og jeg har faktisk alt arbeid å gjøre. Det hadde vært så fantastisk om de var den som fikk meg til å finne min livs lykke. Alt avhenger av den lille annonsen, den bitte lille annonsen som 5 centimeter lang og 3 centimeter bred og lyder «Ensom enkemann søker for andre gang i sitt liv lykken i ekteskapet». Jeg vet nøyaktig hva som står i den annonsen, men de ser jo selv at jeg ikke finner den. Ja, men jeg leste den jo selv i deres avis for en 4-5 uker siden. Altså, «Ensom enkemann søker for...» Men kan ikke de slutte med denne enkemannen deres da? Hva mener de? Slutte? Jeg skal jo akkurat til å begynne med min ensomme enkemann. Det er derfor jeg ber dem om å fortsette letningen til vi finner den annonsen. Altså, den er omtrent... 5 centimeter lang og 3 centimeter bred. Har de funnet den? Ja, sånne annonser har vi hundrevis av i vår avis. Det tror jeg sikkert. Men her er det jo ikke bare snakk om størrelsen. Her er det jo teksten også. Altså, ensom enkemann søker for andre gang i sitt liv lykken i ekteskapet. Lykken? Før vi lykkes i å finne den annonsen, så har de lykkes å finne en annen enkemann. Det finnes jo tusenvis av dem i denne byen. Nei, jeg vil kun ha ensom enkemann søker for andre gang i sitt liv lykken i ekteskapet. Nå er det nok. Nå har jeg sett gjennom alle annonsene vi har hatt de siste 5 ukene, og den finnes ikke. Er du sikker på at jeg har lest den i vår avis? Absolutt. Men jeg har ikke lest den i Arbeiderbladet da. Dette er Aftenposten. Neida, jeg har lest den i Arbeiderbladet. Nei og nei, Tutti. Var ikke dette koselig? Jo, Frutti, dette synes jeg var forferdelig koselig. Ja, og vi håper jo selvsagt, ikke sant, Tutti, at alle dere rundt omkring i dette rare, langstrakte, praktfulle landet vårt, at dere også har det koselig akkurat nå. Ja. For det er jo egentlig veldig moro å leve. Ja, visst er det det. Og er du trist og lei, eller har du en nabo som er det, så husk at det alltid finnes noen som har det verre. Ja, takk for oss. Når man ser hvordan barna vokser opp og står i, kan man undre som barna en gang får det som vi. Blir det noe jobb, blir det noe mat, blir det noe trivelig der de bor? Blir det plantejord og rent vann og luft? Kan de sole seg gratis? Blir det blomster og blad? Får de pai og pistasjeis? Kan de ta seg et bad? Fremtiden virker dyster når man grubler over et glass øl. Men vi håper at barna en gang får et glass øl. Kjenne varm fra et bål sommerkveld, solnedgang og himmelblått. Kjenn at livet av og til kan føles bra. Øl er for eksempel godt. Når man ser hvordan barna
vokser opp og står i. Kan man undre som barna en gang får det som vi. Blir det noe jobb, blir det noe mat, blir det noe trivelig der de bor. Blir det plantejord og rent vann og luft. Får de døtre og sønner, har de trekkspill og vals. Får de smakt brune bønner, får en arm om sin hals. Fremtiden virker dyster når man grubler over et glass øl. Men vi håper at barna en gang får et glass øl.